Ja, Guds nåde og fred. Det første gangen jeg her på Lyngmo. Jeg har hatt det privilegium å få forkynne Guds ord i 50 år og har vært mange steder rundt omkring i dette land, blant mye Guds folk. Men det altså første gangen jeg her og takknemlig for anledningen til å dele ordet sammen med dere. Bibelen, en jødisk bok. For mange år siden så satt jeg ombord på hurtigruta langs Finnmarkskysten og kom tilfeldigvis i prat med to unge menn, studenter. Og etter hvert så kom samtalen til å dreie seg om Bibelen. Og disse to unge menn, de mente at Bibelen for lengst hadde gått ut på dato. Den var jo så gammel, og den var jo skrevet under helt andre samfunnsforhold. Så de mente den hadde ingen betydning for moderne mennesker i det hele tatt. Og deres forslag, alvorlig ment, var at noen burde sette seg ned og skrive en ny Bibel, mer i pakt med vår egen tid. Og jeg spurte, tror dere virkelig det vil være mulig? Og de svarte et overbevisende ja. En skulle samle de beste skribenter, tenkere, filosofer, forfattere, fra forskjellige land og kulturer, og så skulle disse få som en oppgave å skrive en ny Bibel, og hver skulle komme med sitt bidrag. Og da hadde ikke jeg noe mer å si, så jeg sa bare, vær så god, dere får prøve. Men det prosjektet dømt til å mislykkes på forhånd. Bibelen en enestående bok, en merkelig bok, en annerledes bok. For 3000 år siden så skrev den vise Salomo at det ingen ende på all bokskrivningen. Og hvis vi tenker på alle de bøker som blitt skrevet i løpet av disse 3000 årene, så klarer vi ikke å favne det i vår tanke engang. Men blant alle bøker i verdenslitteraturen, så finnes også Bibelen. Og Bibelen har en tilblivelseshistorie som helt spesiell. Det tok ca. 1500 lange år å skrive hele Bibelen. Og det behaget Gud å bruke 40 forskjellige skribenter, ikke akademikere, ikke mennesker som hørte til blant den såkalte intellektuelle elite i sin samtid, men Gud tok helt alminnelige mennesker og ville bruke disse som redskap i sin hånd. Bibelen på en måte som et stort mosaikkbilde, og det var ingen av disse 40 skribentene som så hele bildet, men hver for seg så de en liten bit, og det de så, det brakte de med seg. Og det forekom aldri at noen av disse 40 skribentene begynte å korrigere hverandre. Men det som var skrevet og det som var talt som ord fra Gud, det sto der. Bibelen preget av en underlig indre enhet og harmoni. Det mange som har påstått at Bibelen full av selvmotsigelser,
Og hvis du setter deg ned for å lete etter selvmotsigelser i Bibelen, så kan jeg garantere deg at du finner bare selvmotsigelser. Men de som nærmer seg denne underlige boken i ydmykhet og bedende til Herren om opplysning, de vil i den samme Bibel med troens øye se en vidunderlig indre enhet og harmoni. Det er ingen bok i hele verdenslitteraturen som er blitt så mye angrepet som Bibelen. Den er blitt hånet, latterliggjort, forbudt. Noen ganger så er mennesker blitt truet med dødsstraff hvis de leste Bibelen, og enda mer hvis de spredte Bibelen til andre mennesker. Men gjennom hele historien så har Bibelen likevel stått der, og står der fremdeles. Og er verdenslitteraturens litterære gåte. Bibelen er et mirakel. Og her i kveld så skal jeg da forsøke å si litt om Bibelen som en jødisk bok. Og på en enkel måte vil jeg hente fram noe av det som særpreger Bibelen i forhold til alle andre bøker. Hva er det som karakteriserer denne boken, som jo egentlig består av 66 forskjellige bøker, totalt sett i Det gamle og i Det nye testamentet. Så Bibelen er på en måte et helt lite bibliotek, men boken har sitt særpreg, og det er noe av Bibelens profil som jeg ønsker å si litt om her i kveld. Og da vil jeg ta utgangspunkt i at Bibelen er en åpenbaringsbok. De bibelske, jeg foretrekker å bruke uttrykket skribenter og ikke forfattere, for egentlig så har Bibelen bare én forfatter, og det er Den hellige ånd. Men Gud brukte altså 40 forskjellige skribenter. Og når de skrev Bibelen, så var det ikke sine egne religiøse tanker som de brakte til torgs. Og det var ikke slik at de selv tok initiativet til å skrive. Det som ble nedtegnet kom til dem som en åpenbaring fra Gud. Og Skriften sier aldri er noe profetord fremkommet ved et menneskes vilje, men de hellige Guds menn talte, og vi kan føye til skrev, drevet av Den hellige ånd. Det var en følge av syndefallet at den menneskelige forstand ble formørket. Så vi mennesker kjenner ikke lenger Gud. Vi vet ikke hva Gud tenker, hva Gud føler i sitt hjerte. Det er ingen som noen gang har vært i stand til å spekulere seg inn i Guds planer og i det som er Guds hensikt. Det er dette som er blitt åpenbart for de bibelske skribenter. Alle mennesker er religiøse, mer eller mindre, og det er blitt hevdet at mennesket som sådan er uhelbredelig religiøst, men samtidig slått med åndelig blindhet. Denne verdens Gud har forblindet de vantro sinn for at lyset fra evangeliet om Kristi herlighet
ikke skal skinne for dem. Så de tanker som møter oss i Bibelen, er Guds tanker. Innenfor alle de andre store verdensreligionene, så handler det om det abstrakte, religiøse ideer. Men Bibelens Gud handler og åpenbarer seg på den historiske arena. Og Bibelen er jo så mangfoldig. Her finner du dramatisk historie, vakker poesi. Du finner praktisk livsvisdom. Du finner gåtefulle, spennende profetier. Alt favner Bibelen som en åpenbaring fra Gud. Det finnes et ord i Det nye testamentet som vi noen ganger siterer når vi taler om himmelen, og det er greit nok. Men egentlig så handler ordet om evangeliet og det som Gud har åpenbart for disse 40 menn som han brukte som redskap i sin hånd. Hva øyet ikke så, og øret ikke hørte, og hva ikke oppkom i noe menneskes hjerte, hva Gud har beredt for dem som elsker ham, men oss har Gud åpenbart det ved sin ånd. For ånden ransaker alle ting, også dybdene i Gud. Og det er det som ånden har åpenbart om Guds tanke, Guds vesen, Guds natur, som vi kan lese om, studere, granske i de hellige skrifter. Bibelen, en jødisk bok, en åpenbaring fra Gud. Og Bibelen ble til under en helt spesiell inspirasjon. Inspirasjon finnes på så mange nivåer. En kunstner kan fortelle noe om det gåtefulle som vi kaller for inspirasjon. En komponist blir inspirert, en forfatter blir inspirert, en billedkunstner blir grepet av dette som vi kaller for inspirasjon. Og vi råder jo ikke over dette fenomen. Det er ingen som kan sette seg ned og bestemme at nå vil jeg bli inspirert. Inspirasjonen er noe som kommer, og som også blir borte. Den inspirasjon som de bibelske skribentene fikk del i, var en inspirasjon som det ikke finnes maken til i hele menneskehetens historie. For den inspirasjonen som de fikk, grep på en mektig måte tak i hele deres personlighet. Inspirasjonen la beslag på sin tanke, fantasi, følelse, tunge, temperament. Det var som om de med hele seg kom under inspirasjonens guddommelige og gåtefulle makt. Og det var en inspirasjon som ikke bare handlet om tanker fra Gud. En forfatter som skal skrive en bok har sine tanker, og han må i sin språkføring finne verbale uttrykk for de tanker som han ønsker å formidle videre til andre. Bibelens menn fikk ikke bare tanker fra Gud ved inspirasjonens ånd, men Gud
ga dem på en merkelig måte også ordene som de skulle benytte seg av. Guds sanne kirke på jord har gjennom hele historien frimodig stått opp og vitnet om sin tro på det som blitt kalt for verbalinspirasjonen. Det innebærer at ikke bare Bibelens tanker, men selve ordene gitt direkte fra Gud. Jeg henviser til et ord i Det gamle testamentet og et ord i Det nye testamentet for å gi en bekreftelse på dette. Da den unge Jeremias av Gud ble kalt til profet, svarte han jo at «Jeg ung, og jeg forstår meg ikke på å tale.» Han følte at han hadde liten livserfaring, og han var ingen språkmester. Da sa Gud, Herren rakte ut sin hånd, forteller Jeremias, og rørte ved hans munn, og den allmektige Gud, som i tidens fylde ble menneske i Kristus Jesus, ordet var Gud, og Herren talte til Jeremias og sa, «Se, jeg legger mine ord i din munn, ikke bare tanker i ditt sinn, ikke bare følelser i ditt hjerte, men jeg legger mine ord i din munn.» Og ordene som Jeremias fikk, de brakte han videre til andre. Gud sa også til Jeremias, ikke bare at han skulle tale, men han skulle skrive. Og da ga Gud uttrykkelig beskjed om, ta ikke et ord fra. Alt skulle være med. Og i Det nye testamentet så skriver apostelen Paulus til Timotius i sitt første brev og i det fjerde kapitlet. Men ånden sier med tydelige ord at i de kommende tider skal noen falle fra troen i det de holder seg til forførende ånder og djevlers lærdommer. Det et overmåte interessant uttrykk som Paulus benytter seg av. Han avlegger jo et vitnesbyrd om det som har med inspirasjon å gjøre. Vi vet ikke hvordan de bibelske skribentene opplevde inspirasjonen. Om de hørte Gud tale, slik som dere nå kan høre min stemme, eller om de hørte Herren tale i sitt indre, eller om de fikk en sterk fornemmelse, eller om de så et bilde. Gud talte mange ganger og på mange måter, sier Skriften. Men Gud talte, og Paulus sier uttrykkelig at ånden under inspirasjonen talte med tydelige ord. Ikke slik at Paulus følte trang til å spørre, Herre, hva det egentlig du mener? Hvordan skal jeg formulere meg når dette skal bringes videre som en sannhet fra ditt hjerte? Ånden talte med tydelige ord. Jeg kommer jo ikke utenom og måtte minne om og også understreke at Bibelen, som en åpenbaring og som en inspirert bok, også i høyeste grad en profetisk bok. Og hva profeti angår, så Bibelen
enestående i hele verdenslitteraturen. Det finnes ikke en bok som her kan sidestilles med Bibelen. De andre store verdensreligionene har også sine hellige skrifter, men de rommer ingen profeti. For noen få år siden så hadde jeg den glede å bli kjent med en lærd muslim. Og vi fikk mange interessante samtaler. Og ved en anledning så spurte jeg denne mann direkte, finnes det eksempler på oppfylte profetier i Koranen? Og han behøvde ikke å tenke seg lenge om før han svarte nei. Men så henviste han til en del muntlige tradisjoner og mente at der ville en kanskje finne noe av det samme. Men bibelsk profeti ligger jo på et helt annet nivå. Den bibelske profeti er både tilbakeskuende og fremadskuende. Moses var jo ikke til stede da skapelsen fant sted. I begynnelsen skapte Gud himmelen og jorden var øde og tom. Det var mørke over det store dyp, og Guds ånd svevde over vannene. Da sa Gud, det blir lys. Og det ble lys. Ja, hvordan visste Moses det? Han var jo ikke der. Men han fikk en tilbakeskuende åpenbaring, en slags profeti om hvordan det hele skjedde. Og enda mer så er jo Bibelen full av framtidsrettet profeti. En fjerdedel av Bibelen har profetisk karakter, og mange av de bibelske profetiene har allerede gått i bokstavelig og nøyaktig oppfyllelse. Og jeg vet ingenting som i så sterk grad beviser Bibelens guddommelige inspirasjon og autoritet som oppfylte profetier. Og jeg har mange ganger sagt fra ulike prekestoler i dette land at hvis menneskene i denne tid hadde kjent mer til historien i lys av de bibelske profetier, så ville de ha tvilt mindre på Bibelens sannhet. Bibelen er en profetisk bok. Salig er den som leser og de som hører det profetiske ord og tar vare på det som er skrevet der, for tiden er nær. Her er profetier som handler om de store linjer i historien, og det er profetier som har med detaljer å gjøre. Men Gud er historiens Gud. Han våker suverent over sitt ord, og ingenting av det han har sagt, vil bli gjort til skamme. Salig er den som leser og de som hører det profetiske ord og tar vare på det som er skrevet her, for tiden er nær. Bibelen, en jødisk bok, hele jødenes historie fram til denne dag, er jo skildret i den hellige skrift. Jødene er et av jordens eldste folk, og det finnes profetier i Bibelen som er hundrevis og tusenvis av år gamle, som har med Israels historie å gjøre. Hva dette folket skulle få oppleve på den historiske arena. Og det vrimler av eksempler på profetier om Israel som er blitt til historie. Og mange profetier venter
fremdeles på sin oppfyllelse. Profeten Esaias må ha vært en ruvende personlighet og en stor litterær begavelse. Det er jo fantastisk å lese profeten Esaias bok. Og det er som om denne salvede Guds mann, som forkynner og predikant, henvender seg ikke bare til mennesker og folk, men han taler direkte til demoner og avguder, utfordrer dem og sier: kunngjør oss hva som skal komme heretter, så vi kan vite at dere er guder. Men demonene var tause. Bibelen taler om en spådomsånd, men det har ingenting med bibelsk profeti å gjøre. Så også på dette området er Bibelen unik. For meg hadde det vært helt umulig å stå her i kveld og tale om Bibelen som en jødisk bok uten å fremheve så sterkt og enkelt, tydelig og klart jeg bare kan, at sentrum i Bibelen er Jesus. Det er Jesus, Messias, som er Bibelens hovedperson og som er Bibelens egentlige tema. Jesu vitnesbyrd er profetordets ånd. De gammeltestamentlige profetene, de talte til Israel, og de talte også til andre folk og nasjoner. Og det er jo fantastisk å tenke på at mens Israel representerte en liten minoritet og de store verdensimperiene rådet grunnen, så sto Guds menn der. De talte til Egypt, til Assyria, til Babylonia, til det romerske imperium. Og i et glimt lot de folket se at disse veldige riker skal gå til grunne, men Israel skal leve videre. Hvor i verden finnes det et folk, en nasjon som har hatt menn som Israels profeter? Men det var Jesus, Messias, som sto i sentrum. I Det nye testamentet så skriver apostelen Peter klargjørende, sterke, trøstende ord om nådens rikdom og frelsens storhet i Kristus Jesus. Og det er i den forbindelse han sier: om denne frelse var det profetene gransket og ransaket, de som spådde om den nåde som dere skulle få. Alt samles i Jesu person og i det verk som Jesus, Guds sønn, gjorde i denne verden. Og vi som lever i en tid full av bibeloppløsende teologi, der mennesker tror de kan skalte og valte med dette som er ord og sannhet fra Gud, så gjør vi vel i å studere det som var Jesu Kristi holdning og apostlenes holdning til Guds sannhetsord, slik de hadde det i Det gamle testamentet. Det var Jesus som sa, og egentlig så siterte han jo et ord fra Det gamle testamentet: Skriften kan ikke gjøres ugyldig.
Og Paulus var like frimodig, sto opp og sa, «Jeg tror alt det som skrevet i loven og i profetene.» Så det ikke bare en del av Bibelen som inspirert, her ingen blanding av sannhet og løgn. Summen av Guds ord sannhet, og den hele skrift innblåst av Gud, og nyttig til lærdom, til overbevisning, til rettledning, til opptuktelse, i rettferdighet. Helt til slutt minner jeg om at gjennom mange hundre år, og fremdeles, så ligger det et dekke over jødenes øyne, over Israel, når de leser Guds ord. Og de ser jo ikke at Messias løftene har fått sin oppfyllelse i Kristus Jesus. For mennesker som ikke født på ny, og som ikke har fått del i åndens gave og indre vitnesbyrd, så Bibelen en lukket bok. Det var derfor reformatorene så sterkt og klart talte om det som de kalte for de gjenfødtes teologi. Den lærdeste akademiker, den mest språkmektige student som behersker både hebraisk og gresk, men som uten åndens lys og åpenbaring, famler omkring i mørket, i Guds ord. Derfor det nødvendig i ydmykhet å be Gud om åndens veiledning når Guds ord skal granskes. Jeg tror at vi i denne tid har et spesielt kall fra Gud til å stå opp og vitne om vår tro og tillit til Bibelen som Guds ord. Israel Guds demonstrasjonsfolk, og Israel har vist verden den prisen som et folk må betale, som går bort fra Gud, og som forkaster hans ord. For meg står dette som noe av det underligste. Israel som hadde de mange Messias løfter. Når Messias kom, så ble Messias forkastet. Men på tross av det, og i sin åndelige blindhet, så har Israel likevel aldri egentlig forkastet de hellige skrifter. De jødiske rabbinere, de studerer fremdeles dette underlige ordet fra Gud. Og når Israel omvender seg, så skal dekket bli tatt bort, og de skal få se og møte Jesus som Messias. Men til det norske folk i dag det som om Gud sier det han sa gjennom profeten Samuel til Saul. Fordi du har forkastet Herrens ord, har Herren forkastet deg, så du ikke skal være konge. Og det ikke noe som så alvorlig for et land og et folk som det å forkaste Guds ord. Men fremdeles har vi ordet, og når du ber, så be i denne tid meget for de sanne og tro Herrens tjenere som forkynner ordet. Det vårt største behov i denne tid, at Gud i nåde enn en gang må oppreise salvede forkynnere
rundt omkring i hele vårt land som viser troskap mot Herren og troskap mot hans ord, den jødiske bok. Amen.